fra tunnel her nå. Man trodde han lagde noe fire. Det er bare den her Dr. Dre-musikken som er akseptabel, liksom. Mm. Så er det copyright av sangene. Hva lander her, Rubik? Stille venter. Hva skjer med det store seileskipet som bare står der, egentlig? Jeg vet ikke. Ikke helt bra, hva sier Jonas? Nei. Jonas er drugga nå. Jonas er helt imbesynlig. Jonas er mer imbesynlig, i hvert fall. En huda da, jent. Hva er det du gjør, egentlig? Allahu Akbar. Hva faen, det må være rasistisk. Hæ? Å nei, nå ser det ikke ut vinduet ditt bedre. Nei, dette er hjemme sørgemelding. Piloten var bare... piloten var bare... Hva faen med det? Hva er det du driver med? Piloten hva mener du? Jeg sender melding, bro. Jeg har kontroll, man. Det er jeg ikke sikker på, da. Det er liksom tre sanger som spiller samtidig hos meg. Da jeg sitter og lager en hit, liksom, og så er det den NPC-musikken. Åh, hva faen har du driv? Hva er det som skjer? Det var bare vinduet som knuste, det går bra. Bare vinduet. Åh, jeg fant enda mer, Kajo! Kan alle som er fra Ålesund skrive til meg? Slik at jeg kan legge dere til en gruppe for Ålesund, da. Seik at vi kan avtale tid om hvordan... Ja, men han er påkvalgen, han må ha... Adun, du drømte deg ikke, han må jo ha en sykdom eller noe. Alle ifra Molde gjerne skriver til meg... Hvem er det som skriver sånn? Dere til en gruppe, du må være 18 pluss. Ser frem til at dere gir beskjed... Hadde vært ikke gøy, gangen, da, så kunne vi møtes og funnet på noe. Oh, jævlig, hallo, folkens, er på vei til Molde nå. What the fuck? Jeg er på vei til Molde. Kom nå. Ta gjerne kontakt dersom noen... Nå må du sette deg på, Jonas, så stikker vi. Jeg måtte bare lese Kai... Saps. La meg sitte på, da! Nei, faen, nå skyter vi deg. Allaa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 a
Gå til yachten. Så kan vi ikke bare ta båt, liksom. Her er det hopp, ikke sant? Shake off. Hvem er det som har yacht her, egentlig? Oi, hva faen? Ai, ai, ja. Det er min yacht. Alle bare er min yacht. Kanskje du ikke skal skyte på den? Hva som blir ringt nå? Bestemor sin sånn... Oi, ja, her, her var det mange båter, gitt. Kanskje du skal skyte litt? Kanskje du skal skyte på båten nå, ja. Ta den nærmest, da. Jeg tror ikke. Det er helikopteren. Du bare sprenger i de andre båtene. Jeg må se jævla bygg. Kom an. Vi bare går rett på båten her. Å gud! Du kan skyte den helikopteren. Skyt de på båten her. Kan jeg bare... Reinforcements? Det er basically det da. What? Hva er det på? Ja. Nei, let's go. Skyt på de båter som følger etter oss da. Å, jeg bomber på. Han der er den forsvinner til meg en gang. Å, nice. What? Det er bare han ene som er da. Du skjøt bomba mi. Ja, nå dør du på. Nå skjøter jeg på. Det er ikke så bra å skjøte, ass.
Det er klart at det ikke skyter når vi mangler vinduer og hele tatt. Det er noe måtte høre det i det som er din vinduer på. Oi, sånn. Nei, det er bare det. Det er knivstikk av mannen her. Nei, det er knivstikk i deg. Åh, faen! Det var jeg som kjører, ja. Det var jeg da, Anders. Jonas, gå ut da! Du må komme til båten da! Jeg står her og skyter båter og sånn som kommer. Jeg kan destroy på det. Jonas vil bare ha penger da. Nei, ja, men jeg drev å se, jeg hørte ikke at du hoppet ut, jeg skjønner. Her står det, så ser det ut som deg, Jonas. Så basically deg jo da. Basically en, oi jævla. Nå er det ødeleggproduktet, men er det springende? Ja, det er en liten granat der. Det er bare weed liksom. Sånn, alle er ødelagt. Nei, det er to til her. Der igjen, jeg har litt til. Oi jævla. Der. Utetrykk. Det kommer helikopter, gutter! Kom, får jeg bare løpe! Får jeg bare løpe tid? Bro, bare begynner å gå i basseng. Hvordan synker ikke den her egentlig når man går inn i den? Jeg lurer på selv, ja. Ha det, Mark! Ha det bra, Mark! Kan du gå inn her, eller? Ja. Ha det, Mark! Elsker deg! What? Ser som en elefant. Jeg elsker deg, Varg. Jeg skal skyte deg så jæklig mye. Bare skyt personen, Varg, i huet. Ja, men det hjelper jo ikke når båten står rett opp, da. Nå har vi ikke han akkurat en båt heller, da. Sia Varg, venstre. Bak. Hva? Ah, ja. What? Sia Varg, venstre. Nei, bak. Foran. Nei, Sia, venstre, bak. Det er... Ah! Jeg får vondt i kroppen av den musikken. Det er vondt i øra. Det er bare sånn ting. Det er bare ting. Jeg bare sønt, gutten min. Du må hele veien ned til Pelito Bay. Nei. Nei, jeg vet. Ikke det med deg. Seriøst, ja. Nå må jeg bereale. Nå skal jeg bereale her, ass. Et bittelite hopp frem her. Nå må du ta bereale at vi hopper. Nå kommer det en båt, sorg. Venstre. Så blir jeg å kjøte på, da. Woo! Baby, let's go! Bro, jeg bare drukner oss. Hva faen er det bra for å holde på? Hva er det denne bereale til... Oi, er det Tore? Det er to båten her. Skal jeg hoppe over båten her? Åh! Åh, yes! Skal vi opp på land, eller? Hvor er det? Jeg må bare sjekke. Jeg kan sjekke. Du skal litt lenger forbi. Jeg vet hva du skal. Og du skal opp av landet. Jeg vet. Jonas, du må bare kjøpe ut. Jeg tror han har en sånn ADHD. Hvorfor har liksom alle sykdommene som... Til og med salmonella. Til og med salmonella, ja. Stengte ikke kyllingen din. Stengte ikke kyllingen. Vente, nå er det sant at du sjokkerer mappevideoen! Hæ? Jentene blir sjokkert når de ser fjeset ditt. Nei, ditt. Jonas, ifølge Instagram bio, så er du bare 86%... Da er du bare 86 år. Det er bare 86% sjekk. Jeg
Jeg fikk 10.000 av deg, ble det 1.000 av deg. Åh, takk. Hæ? Glemte, du glemte vel at vi, får penger av deg? Åh, jeg trodde du mente på VIPs, ja. Bro, vi fikk 10.000 kroner. Nå ble jeg litt, redd der. Nå gikk alle pengene fra skoboksen til PD. Nei, ikke vi noe skyt på nå. Nei, jævla idiot, nå feilet vi fordi du sprengt han. Jævla idiot. Ja, må vi gjøre det her på nytt? Nei, vi gjør det ikke. Vi så jo at du ikke skulle skyte på han. Det var bare unødvendig, ass. Nå må vi starte hele på nytt. Ikke det, starte da. Fy faen. Nå kikker vi bare ikke fra kålet. Nå bander vi bare ikke. Vi reporter han alle sammen. Skjøt på han. Nei! Fy faen, jeg hater deg, Norge. Det ene spørsmålet, og det tror jeg kanskje politiet vet, ja. Hva faen? Nå må vi kjøre hele veien igjen, da, fy faen. Ja, nå skal du kjøre, Norge. Jeg gidder ikke kjøre veien tilbake. Ikke ærlig. Så skal jeg sitte i gunneren der. Ja, kom da, Norge. Norge, du må komme da. Du står jo på båten og skyter. Ja, musikken her er så fucka. Kan du vente, eller jeg ligger i hjørnet? Hva kan du kjøre, da? Det var ikke så vanskelig å treffe de folka. Jeg vet ikke hvordan Jonas blir irritert, så han har ikke kjørt ingen. Han har bestøtt på telefonen. Han sitter bare på ditt, da. Nei, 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 jeg sitter og spiller Fortnite, jeg. Det er jo ikke rart å være irritert, da, når du må sprenge om vi skal levere ting. Nå ble jeg litt plaget her. Og nå tror jeg vi får mer penger på deg, og enda mer penger av å være med deg. Ja, men vi får ikke mer penger av å drepe han som har gitt oss misjene. Så da sprenger han i fillebiter. Hvor er det denne båten her? De er jo bare borte, da. Nå kjører de. Jeg heter Tommy. Jeg er ikke. Du er så jævla rett. Hva faen, du kjørte over en. De, begge to hoppet ut i vannet, eller de falt ut i vannet. Det er litt irriterende, så jeg må ha en mikrobølge om det, uansett. Det går av det på rommet sitt, da. Da var en mikrobølge om. Ja. Jeg kan ha skoboks fullt med penger på rommet sitt, da. Den musikken er jo litt sånn for meg, det er sånn nasalarm, og så er det sånn... Eller så er det min musikk, sorry. Hvor er det for oss, Carl? Til Mars. Nei, nei. Jeg tror han kan kjøre på land. Hva faen? Hva faen? Skal du kjøre fremover? Jeg står bare og spiller. Da skal jeg ikke kjøre mer bak meg. No.
Du må svinge, Ark. Du er litt for... Bro. Nå sprengte du han tunen, egentlig. Jeg vet ikke. Ah, mission passed. Let's go. Nei, jeg fikk 5000. Hva mener du? Jeg fikk 22000 av denne. Ja, faen, er jeg sikker, for det var ikke sprengt han, idiot. Ja, du får ikke jævlig mye av de missions her, faktisk. Nei, hva faen? Bede, kan jeg sette på noe som gir meg litt mer penger? Får jeg sånn Snapchat, hva skal man ha tygg? Jonas, du gjør jo ikke noen ting, da. Hva er det for noe tygg, hufus, vil legge meg til på Snap? Vi har legget til raskt. Vet dere hvem det er? Nei, vi har legget til raskt. Den, de kan du bare slette med en gang, fordi det er jævlig gøy folk. Men hvem er tygg, hufus? Jeg vet ikke, han har ikke lagt noe til. Skal jeg bare godta han? Ja, og så spør de her, og... Who are you? I want to... Skal jeg godta han? Skal jeg vente på en melding? Jeg vet ikke å skrive noe først. Jo, gjør det, bare skriv hi. Fuck, hvem er du? Hvem er du, liksom? Han heter faktisk Tugget Tugget. Hva faen, så burde du tordne? Du tordner jo her, da. Det tordner jo ikke her, bro. Som er en sånn. Har du forskjell på hvor vi bor, da? Vi bor jo i... Nå bor jo du litt lenger ned meg. Nå bor du i Sør-Afrika da, din... Ja. Er dere i samme session som meg? Nei. For er dere ikke det? Jeg vet ikke det. Nei, for jeg er dere og loader inn da. Headless 995, det står at du er mod. Bro, er Discord mod? Ja, jeg er Discord mod. Hva skal jeg skrive til den idioten som er av meg? What the fuck you add me? Ja, men han er sikkert norsk, da! Det er bare å skrive hei. Ja, men hvis han skriver spørsmålstegn, så skriver du... Hei! Skal jeg bare skrive et spørsmålstegn, liksom? Ok, jeg skriver bare spørsmålstegn, da. Hvorfor leter du meg, liksom? Hei, spørsmålstegn! Jeg heter jo sånn der Snoop, BD Snoop Dogg, Big Peepy, eller noe sånt, da. På hva da? På Snap? Har jeg endret det? Det kan at jeg endret det da, for det var litt fukt opp. Har dere joinet meg? Nei. Han hadde meg på UL liksom, og så rykket meg en gang. Han hadde meg liksom, han sette friend request. Han adda meg liksom akkurat nå, så sier jeg si hei, og så snakker jeg. Bare glemte. Han glemte. Han adda meg, og så ghostet han meg liksom. Hva er det som skjer nå? Hva er det som voldtar ørene våre? Det er Jonas. Det er vel bare en person som kan gjøre det. De har liten og kvikk. What the fuck? Jeg tror ikke for å kysse rett. Altså, jeg er klar for det. Skal jeg ringe han ut? Skal jeg FaceTime han? FaceTime han. Men du ikke da, jeg sitter og spiller på dere liksom. Ja, hva skal jeg gjøre nå? Jeg kan ta litt bedre mission. Nei, det var noe på navaring. Men hvis jeg ikke gjør noe sånn der fra den der garasjen, for da tjener du enda mer. Vi tjener bare 50.000, så tjener du flere hundre tusen, hva? Fra garasjen, men hva mener du? Du kan ta fra utroppen. Nei, det skal vi ikke gjøre! Det er jo bra å ha missions der! Bro, Varg, det er skam, for vi får bare 50.000, mens han får flere hundre tusen. Nei, det er ikke sant. Jeg var jo med deg, og da fikk jeg 100.000. Det er sant. Det gjorde du ikke, vi fikk 50.000. Du fikk 50.000. Jeg fikk 100.000, og du fikk sånn 500.000. Jeg fikk, vi gjør ikke det, fordi det får bare bedre penger. Ja, men det får Anna. Vi må gjøre noe Anna. Opp. Vi kan gjøre Doomsday Heist.
Det er jo så kjedelig da, det er så mye mission for så lite. Hvordan er det man gjør casino her i sted? Hvordan er det man må du ha penthouse? Ja, skal vi prøve å gjøre casino house? Ja, da, ja. Ja, det er så mye å gjøre da. Fikk jo 10k liksom forrige gang da, på Ranheim casino. Skal vi prøve igjen da? Skal vi prøve igjen? Ja, arcade da. Du går på arcade. Ja, ikke arcade. Bare går det, han kan ordne. Nei, jeg blir jo springende her. Ok, vi må gjøre det. Hva med agency missions da? Nei, det vil heller ikke, der får du mest penger. Men jeg kan sette den på... Åh, vent, vi kan gjøre sånne her jobs, der vi har sånne her... Der er sånne skikkelig gøy greier. Det gjør vi. Hvordan er det med å finne jobs? Der da. Play job. Community jobs. King of Hill, hva er det? Skal vi ha race, eller? Nei, jeg vil ikke være rasist. Skal vi ha race, King of the Hill? Nei, men jeg har mission, jeg har... Nei, ja, men det her er sånne gøye mission, der du bare kan leke og så får du penger. Jeg har casino heist, jeg. Nei, hva er det? Har du lyst til å ha det gøy, eller har du lyst til å gjøre casino heist? Jeg har lyst til å ha det gøy, ass. Jeg kjeder livet av meg. Ok, sist opp, da. Åh, hei, lille. Ok, da blir det branching out. Den så ikke gøy ut. Det er jo ikke du heller. Nei, der er jo missions som er på sånn mappe, liksom. Jeg vil ha missions som er laget sånn helt fucka. Som er laget helt fucka. Da blir det... Rockstar Verified. Det er bra. Den her heter Bitch. Bitch er det bare helt Bitch, det. Last team standing. 2 versus 1. Ja, det tar vi. Er det King of the Hill? Nei, vi tar 2 versus 1. Ok. Vent, så blir det jævlig urettferdig, eller så blir det jævlig lurt. Men der er jo sånn med tanks og sånn, da. Ja, let's go. Hvilken så, skal vi ta, bare si stopp da. Stopp! Stopp. Ok, det kan jeg ikke tenke på den her da, jeg vet ikke. Har dere rullet meg? Du må se noe filmer. Så den ene var etter dere. Det er ikke mye tur. Filtet der er så deilig. The medicine is for. Please, who the medicine is for. Hvor kopp det er sånn jævla mye? Ja, yeah, I'm ready. Og vi kan bette da. Hva skal vi bette? Jeg better $1,000 på at jeg vinner. Me too, ass. Jeg måtte ikke ready da. Hvor du spiller med meg? Da er det vi versus Jonas da, oss to versus Jonas. Nå må vi jo få Emil med da. Motorcykel. Vi må få Emil med, så Emil versus oss liksom.
Emil versus oss tre. Fy faen, han var sk... Fy faen. Angrip! Nå tar vi, angrip! Har vi bare pistol, eller? Nå funker jo ikke det sikte da på den jævla pistolen min. Winner! Det er bare sånn... What? Jeg vant jo ikke $1,000. Jeg fikk $350, hva faen jeg vet. Jeg har hatt $870. Jeg også. Nei, det er det, jeg skammer det. Så begynner du bare. Ja, den disliker vi. Jeg er litt der, altså. Den disliker vi. Jonas er mod han, da. Nei, alle tok jo på forskjellig. Men hva som tok der, en kan, du helst. Jeg stod ikke den verste av de alle. Ja, det er meningen, det er meningen. Jeg vil ikke at du skal drive og pulle meg. Hva er det, har du Kai Pyrrhico? Har du det? Jeg har Kai Pyrrhico klar. Skal vi prøve det etterpå? Ok. Da må du huske hva som gjorde det sist, da. Ja. Jeg har ikke Alzheimer's. Det har du. Rating 53%. Det er ikke gøy å kødde meg, bro! Så sier du at du hadde Alzheimer's sist, da. Ah, let's go! Vent, da sier du helikopter, hva faen? Hvordan sier du helikopter? Hvordan har du allerede... Wow! Bro, spåna med helikopter? Ja. What? Han spåna jo med helikopter! Hva faen? Sikkert fordi vi er to som skal penetrere en person. Nå er det bare stikkevalg. Oi, jævlig, det var han, ja. Har vi ikke noen rocket launcher? Ready, come on. Fy faen, hvor mye våpen dere hadde rundt her, da? I know. Ja, du får ringen, du, da. Og... Bro, fløy inn i missilen min. Nei, nå er det bare å ta vennen. Opp i en år. Nå er det bare inn i varebil, Toker. Åh, jævlig! Nei! Ut av bil! Nei! Bro, ha homing missiles! Ja, hva er det? Hva faen? Det er ikke homing helt annet. Fy faen! Nei, hva er det jeg gjør vi? Ah, bro, jeg pisser oss. Eneste ord i sangen min går. Så krasjer han den inni der. Hei, hvor er bro? Slipp meg ned, slipp meg ned! Nei! Let's go! Åh, det var nesten så dumt da, bro! Det er så kjære å spille med dere, fy faen! Bro, da kan vi ha på laget da. Det er skjønt, la oss spille med dere, fy faen. Nei, de sterker vi, altså. Hvem trykker kontinu? Vil du med deg i? Yes. Kjønt på Kai Pyrrhico, da, Bede. What the fuck, bro? Nei, vi skal bli død. Yes, sir. Oi, hva faen? Her er det jo helt sånn. Hva er det jeg ser? Hva er det vi kjenner kom til? Blir vi spånet med sånn krigshelikoptere? Jeg vedder på Jonas kommer til livet nå.
Jeg kommer ikke egentlig å være her, jeg da. Nå er det bare å ta han. Så krasjer vi inn i hverandre da. Nei, spål. Han er på å dra av deg ned liksom. Så begynner jeg å ryke da. Jeg begynner å røyke liksom. Nei, helt. Kan vi drepe hverandre? Nei, jeg tror ikke. Jeg håper ikke det. Nå er det over og ut til meg. Vi har jo bare pistol, vi da, sikkert. Nei, vi har AK. Jonas! Er det bra? Hva er det, bro? Hvor da? Hvor er det, lille bro? Er det i vannpåene? Jeg dropper ut nå! Oi, nei! Jeg faller inn i fjellet! Nei, hva faen? Jeg crashlanda, jeg da. Jeg dør, by the way. Du vant. Hva faen? Men hvordan er det med å få sånne der gøye races? Jeg har Formel 1-races, ja da. Så man liksom bytter bil, liksom? Ja. Nei, det har jeg ikke, men... Best jobs in... Hva er det heter GTA? For noe? Nei, ikke, du kan ikke ta best jobs, det går jo ikke. Nei, funnest. Funniest sex dolls. Når du accidentally gikk inn på storyen til en influencer på Norge, TikTok Norge. The best custom semen. Transform races heter det. Fra 35 års alder kan menn miste rundt 1% testosteron i året. Dette kan bruke kroppens evne til å bygge og beholde muskelmasse. Men sjekk hvordan T8 kan hjelpe muskelmassen din med å gi kroppen daglig tilskudd av sider og vitamin D3. Yo, what's going on everybody? Welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are having a great day today, but in today's video, I'm going to be showing you guys the top 5 funnest custom GTA 5 Online jobs in GTA 5 Online. Now, before we start this video, if you guys are new to my channel, make sure to do me that favor and hit that subscribe button. As you guys can see, 77% of the people who watch my videos are subscribed, so if you guys are one of the... I found anything. I found an internet sex. What the internet sex, though? Will you have internet? Will you have internet sex? Yeah, no. Er du død? Ikke enda. Ikke enda, folks. Nå styrter. Jeg må ta selvmord, jeg gidder ikke mer. Jeg gadde ikke mer, jeg gitt jo. Åh, parkour deathmatch. Oh, that's good. That's good. That's good. And they will be right here in your deathmatch section. So first, call the number one funnest one I'm going to show you guys in this parkour deathmatch. What are we leaving? Google, go away. Please block me, you go away. He's not lying, he's not here. I was trying to make him look better. I guess we'll let Brick down before he gets to 67, which is then be comfortable. It won't make it that much fun. I'll be in the Paris crew from on you start 6:30 Monday morning. You give me children. Okay. So there's a okay, so if this is where it's leaking, then why isn't this flat and it's flat down there? My child, that is quite a bit of a sound. Huh?
Kan du hjelpe meg å prøve å finne en jobb? Men hvorfor er det bare sånne dårlige her? Det er liksom ikke sånn vi har spilt før. Det er bare sånn som Rockstar lag. Da blir jeg på Rockstar. Tanks 1944 heter den her. Ja, ja. Oi, den black and yellow ser litt sånn kul ut. Biri biri, hva skal jeg si? For eksempel sånn race. Du vet der du... Varg, se på linken jeg sendte deg. Hvor da? Dere vet sånn der eksempel, der du skal løpe over en sånn greie, og så kjører du biler og hopper over dem og sånn for å kjøre dem. Se på stedet jeg sendte deg, Varg, linken da. Ja, hei. Nå ble jeg ringt. Åh, den her er det 3x penger å erpe på. Skal vi ta den? Det er sånn race. Du ikke har noe bedre. Delightful dreamies. Faen, jeg må klippe plen igjen nå da, plutselig. Nå må du plutselig klippe plen. Ja, ja, jeg fikk beskjed om det nå, jeg da. Ja. Bro, hvordan... Bro, det er noe som har klart å få iPhone sin fast under stekepanna. Hva er det? iPhone sin fast... Under stekepanna. Da får jeg stikke da, for jeg får jo ikke... Jeg må klippe play ned da. Ha det bra. Jeg kan sikkert joine dere med sånn team eller sånt. Ja, blir du med å spille Minecraft i meg, så du kan bare bygge litt der, bare chill litt. Ja, jeg joiner.